Hei, jeg heter Bjørn Øvn Imnes. Jeg driver Imnes Mur og Flis her i dette området. Velkommen til Hurumlandet! Bjørn Øyvind fra Setre blir beskrevet som en nøyaktig og allsidig murer. Han har nå vært i bransjen i snart 22 år og har spesialisert seg på totalrenovering av bad. Hei hei! Hei hei! Da er vi endelig framme på Hurumlandet. Ja. Der er vi. Fantastisk bil. Det er jo arvtakeren etter den jeg har. Men drømmen er jo den nye versjonen der, da. Den er jo helt rå. I dag skal vi på ferdigbefaring. Jeg har hatt alt av flisarbeider, gulvstøp på våtrommene i det nye bygget til Hurum Dekk og Bilglass. Jeg så at det manglet silikonfuger ved dørterskler. Det er fint å få en perm, i stedet for at han bare skal få det kanskje på mail eller tilsvarende. Dette er liksom litt håndfast. Bli min! Dette er jo kundetoalettet. Det er også handicapvennlig. Veldig kult skilt. Dette rommet er jo helt ferdig. Storformat flis. Det blir liksom en liten detalj som endrer rommet fullstendig. Delikat, fint rom. Så gjenstår det litt arbeid inni badet til herregarderoben. Hva er min her å se? Vi gleder oss, men vi vil først bli litt bedre kjent med deg, Bjørn Øyvind. Hurum øst eller vest? Da må jeg nok si Hurum øst. Setre har Oslofjordens fineste skjærgård. Jakt og fiske med gutta eller familietur? Det er et lurespørsmål, men begge deler. Motocross eller rallycross? Motocross. Det er en kjempekul avkobling fra jobb og stress. Terrengsykling eller langrenn? Terreng. Silikon eller flislim? Det kommer helt an på hvilken setting, men her i dag så blir det faktisk silikon. Jeg har igjen litt silikon på det ene badet som ikke er ferdig, så vi kan ta en titt inne. Hva er det viktigste å huske på når du gjør finishen med silikonen her, Bjørn Øyvind? Nei, altså jeg er glad i å bruke teip, som dere ser. Maskeringsteipen sørger for at det ikke er noe silikonsøl andre steder enn der jeg ønsker det. Og så kan jeg fjerne teipen. Og til slutt så glatter jeg bare over med et glattemiddel. Silikonfugene, det er prikken over i-en. Det er liksom finishen, og det lokker rommet, binder vegger og gulv sammen. Sånn, da var det gjort. Så hører vi jo rykter om at du har en liten artig finurlig sak som du bruker for å sjekke at alt er helt oppsivater. Ja, da jeg tok våtromsertifikatet, så fikk jeg en glasskule. Og det å bruke den som et verktøy for å illustrere fall, det er jo kjempeartig da. Så får vi jo se da. Når man triller til sluk, han er på riktig vei i hvert fall. Der! Ser det som vi faktisk er i vogn, Øyvind. Morsomt. Men akkurat nå så er du i finalen av Norges yngste håndverker. Det er helt rått. Man går jo ut fra døra hjemme hver dag med et håp om å utføre en god jobb. Og det å være hyggelig og utføre en god jobb, det henger som regel veldig godt sammen. Det å ha blitt nominert til finalen her er veldig takknemlig for.